Velkommen til det vi kaller, Torgrim kaller det Aksel Jensen og Solong Industrien. Jeg kaller det Aksel Jensen og Solong Palimpsesten. Ok. Ja, for jeg har blitt så glad i det ordet i det siste. Jeg tror du skal forklare ordet palimpsest, for det ikke alle her som kjenner. Palimpsest et geologisk uttrykk som betyr et blandingslag av, et sammenmost blandingslag. Altså når man graver ned jorda. Så finner man rester og materialer fra Kambrium, Jura, forskjellige tidsepoker i evolusjonshistorien. Men palimpsest et geologisk steinlag som sammenmost og blandet. Så det kan inneholde, det vil ofte defineres til en tidsepoke, men det en blanding av ulike ting. Det ikke en steinart. Du sikker på dette, Bård? Nei. Jeg mener at en palimpsest et pergament som har vært overskrevet mange ganger. At man da altså, når man da gjennomlyser dette pergamentet, så vil man finne skrift under, kanskje i flere lag. Jeg tror palimpsest tatt inn i liksom metaforisk bruk på veldig mange områder. Ja, men jeg tror det kommer fra pergamentet, og så det overført til geologien? Ja, det tror jeg. Det kan være. Vi skal ikke krangle om det. I hvert fall ikke hele den timen vi har til disposisjon. Nei, men det ganske spesielt, for vi sånn som Torgrim og jeg har snakket om på chat, eller på mail, vi tre produsenter i Solong-industrien, og Torgrim, hva mener du med det? Solong-industrien, der mener jeg, det er jo det fenomenet, Lennard og Marianne-fenomenet. Primært. Altså, jeg i utkanten av Solong-industrien, du også på sett og vis i utkanten, men egentlig nærmere enn meg. Og Ingeborg midt oppi det. Indeed. Hun Solong-dronningen. Med Solong så mener jeg selvfølgelig, så henspiller selvfølgelig på sangtitlen Solong Marianne, ikke sant? Det har kommet så langt en bok på i 2008 eller 2009, altså Kari Hestamars bok som heter Solong Marianne, så kom det med kort mellomrom to filmer, altså den ene heter, den som gikk på kino, hva heter den? Words of Love. Words of Love, og så lagde jo han Christian... Jan Christian Mollestad. Jan Christian Mollestad lagde sin versjon som heter... Den heter noe med Marianne. Jeg fikk melding av Jan Christian, han ville komme i dag, men han har en condition. Ja. Hvor den vist den da? Den vist, jeg så den første gang på det der årsverk ute i... Stabæk Kino. Stabæk Kino, ja. Og så den vel... den ikke vist på TV? Ikke ennå, tror jeg. Tror du ikke? Jeg tror den versjonen han viste var en råversjon. Jeg tror ikke han har gjort den helt ferdig. Mm-hmm. Det uten å... Jan Christian. Du kan fortelle oss dette i etterkant. Jan Christian en gentleman som var såkalt eksekutiv produsent på Nick Broomfields Words of Love. Ja, det veldig mye av det samme dokumentarmaterialet i begge disse to filmene. Mye av... Som Jan Christian har gravd opp og systematisert. Så det i hvert fall en bok til under oppseiling. Hun intervjuet meg for to år siden. Hun spanske, hva hun heter? Gloria Crespo. Gloria Crespo, hun skriver bok om Lennard og Marianne. Og nå, det også en roman under oppseiling. Hvis den ikke allerede har kommet. Og vel, hvor den? Hvor langs den? Dette her er... en forfatter som tidligere har skrevet om George og Charmian... Clift, Charmian Clift og George Johnston. George Johnston og Charmian Clift. Denne forfatteren som australsk jobber med en roman basert på dette miljøet og disse figurene. Og så skal det da altså bli en tv-serie på NRK. Dette kan vi trygt kalle en industri. Ja. Da kan vi gå til Ingeborg. Vi har kjent hverandre et år eller to. Du 2019 var jeg første gang jeg tok kontakt med deg, tror jeg. Ja, riktig. Du tok kontakt med meg fordi jeg holdt på med Lille Aksel-prosjektet, og
fordi en av mine beste venner er Tordi, som er vergen til Lille Aksel, og som var Mariannes beste venninne, som hun på en måte ga ansvaret til boet til. Kan du fortelle hva du holder på med, og hvor i industrien du befinner deg? Ja, vi begynte jo i 2019, da kom jeg over den radiodokumentaren da, til Kari Hestadner, som jeg synes var veldig flott. Og så bor jeg jo da sammen med en manusforfatter og regissør, Øystein Carlsen, og så nevnte jeg den historien for han. Og han har jo da vært stor Leonard Cohen-fan tidligere, eller hele livet vil man jo egentlig kalle det. Og så satte vi oss ned og diskuterte historien, og jeg leste boka til Kari Stammer, og ble veldig betatt av den historien, og Marianne og alt egentlig. Og begynte å google masse selvfølgelig, fant masse flotte bilder fra hele reisen og alt. Og så presenterer vi dette for NRK, og så får vi da 200 000 i utviklingsstøtte der i 2019. Og så har vi jo egentlig bare klamret oss fast og prøvd å få dette opp å stå. Nå har vi gjort et par andre prosjekter innimellom for å, liksom, for å få endene til å møtes, for det er ikke så lett å bare leve av utvikling. Men tok ordentlig tak i det igjen i 2021, og da fikk enda mer støtte i utvikling. Og nå er vi 6 manus på vei og har engelsk koprodusent, kanadisk koprodusent, gresk service provider snart opp og står. Og i september håper jeg at vi kan ha alt av økonomi i orden. Og så at vi kan gå i gang og filme i februar 2023. Når du nevner de 200 000, da er det, de pengene går til, at, det går til honorar for å skrive, der setter din mann som er en reser, Øystein Carlsen, han setter seg ned og skriver han lange episodemanus, er det ja, ikke sånn? Ja, vi begynte jo med en prosjektbeskrivelse selvfølgelig, og så en slags seriebue, men Øystein er mest glad i å bare kaste seg inn i manuset. Så første versjon, episode 1, er jo blitt ganske annerledes den dag i dag, men det har, nei, det har blitt fint. Det er, jeg synes det har blitt veldig bra. La oss ta en liten stand back. Og stille et kontrafaktisk spørsmål. Tror du, Torgrim, Lennart og Marianne-historien ville eksistert om det ikke hadde vært for Aksel Jensen? Nei, det hadde den ikke. Altså Marianne hadde ikke vært på Hydra hvis det ikke hadde vært for Aksel Jensen. Hun hadde fullført studiene sine og blitt en kanskje kjedelig, borgerlig, norsk hemmafru. Kanskje. Ja. Det er vanskelig å si, altså, det var 60-tallet. Utrolige ting skjedde med ganske mange figurer. Så var Marianne etter hvert endt opp i, kan man ikke si, vi vet jo godt hva hun endte opp i nå. Men det var jo også til og med 50-tallet, for det er jo på en måte der på en måte de ja, begynner, støpeformene til de to personlighetene, Marianne og Aksel Jensen, starter, for de er jo Aksel sin historie. Du har skrevet biografi på 800 sider, eller hva det er? Altså, du, nei, 680 tror jeg den er. Den er i hvert fall, den går i detalj på så mange utrolig mange felter. Mm. Så da er jo, 50-tallet er jo, som vi vet, en tid som kom før 60-tallet, hvor konservatismen sto imot på en måte utbrytning av nye idealer og nye trender og så videre. Hvem er Aksel da, når han er helt ung, da midt på 50-tallet, gutten, tenåringen, unge mannen, som da møter Marianne rett over 55, midt på 50-tallet. Hvem er han fyren? 54 tror jeg faktisk de treffer hverandre. 54. Sommeren 54. Nei, Aksel Jensen var jo allerede da en hipster-type, tror jeg vi skal kalle han. Altså en fyr som ikke bare hadde lest sånne ting som hva er det nå den heter, denne Huxley-boka Doors of Perception, altså kjente til den gryende psykedeliske bevegelsen, men han hadde også reist rundt
i Europa først, og så i Nord-Afrika, og blitt kjent med et sånt internasjonalt, skal vi kalle det, okkult miljø, som har veldig klare forgreninger til en del figurer som dere vil finne rundt i hyllene her, som altså William Burroughs, Allen Ginsberg. Alt dette her, alle disse trådene har Aksel Jensen knyttet midt på 50-tallet, noe som gjør han til en veldig unik skikkelse i norsk litteratur. Hva var hans bakgrunn, og hvor gammel er han da når han får disse ideene inn i skolten sin? Han er blottende ung. Altså, Aksel Jensen var født i 1932. Februar 1932, og den første større reise hans til Nord-Afrika, som ender helt nederst i ørkenen i Algerie. Den finner sted når han er 21 år gammel. Han fyller 22 år. Jo, blir det ikke det? Han fyller 22 år der i ørkenen. Så han er helt blottende ung. Og bakgrunnen hans er jo at han kom fra, for det første, og det tror jeg er veldig viktig, kom fra et ødelagt ekteskap. Og han var da, i hvert fall på den tida, på midten av 50-tallet, potensiell arving til et kjøtt- og pølseimperium, som hadde hovedsete her i Oslo. Altså, Aksel Jensen, kjøttvare, foredling, pølser, de var svære. De var kongelig hoffleverandør, og så videre. De hadde utsalg på hjørnet av Jungstorget der borte? De hadde utsalg på hjørnet av Jungstorget, og fabrikken, altså anlegget, lå oppe i Fredensborgveien, der hvor Westerdals reklameskole hadde lokaler i en av disse hallene som tilhørte det anlegget. Like i nærheten av der hvor du gikk på forsøksgym med Aksel Jensens sønn 30 år senere. Like i nærheten av det, ja. Men bare for å komme til bunns i det på den korte tiden vi har. Vi snakker om en ung gutt fra en Trondheimsfamilie. Eller bare... Nei, ikke fra en Trondheimsfamilie. Mora og faren møttes i Trondheim, men bestefaren, altså gamle Aksel, som startet med to tomme hender, han var fra Østfold et eller annet sted, og flyttet inn til Oslo som 19-åring, og slo seg opp på ganske sleipe måter, har jeg inntrykk av. Og moren til Aksel Jensen er sentral på en måte i en psykologisk tolkning av hans livsløp og person, for hun var litt løs på tråden, på en måte. Ja, altså mora til Aksel, hun hadde en litt grann sånn dunkel fortid. Hun var vel, blir det kusina til han hotellkongen, Arthur Buchardt. Er det sant? Ja, ja. Familien var dansk, emigrerte til Norge, slo seg ned i Drammen. Hun hadde hatt et... Hele den familien er det mye rart ved. Altså, Aksel sier selv at de var tatere, noe jeg ikke tror stemmer i det hele tatt. Men altså, at det var noe litt sånn bohemisk og merkelig ved morsfamilien. Hun var mangfoldig kunstnerisk begave, altså hun sang, spilte piano, hun malte bilder, hun skrev dikt og noveller og sånne ting, og det virker helt klart at disse impulsene har Aksel fått fra mora, det kommer ikke fra den i grunn litt kjedelige, pengepugende Jensen-familien. Men det er et sted der hvor han sier at han har besøk av mora som kommer til Oslo, jeg tror det er i forbindelse med en bokutgivelse, ja. Og så satt han seg på fanget mitt og kysset meg på truten, eller sånn. Ja da, og før det så har jo da, det er da Aksel har hatt suksess. Dette er jo hans fortelling, det er ikke sikkert at den er sann. Nei. Men altså, dette er jo etter at Aksel har hatt suksess med Line, som jo ble en svær bestseller. Hans mest selgende bok, og den mest omdiskuterte romanen i Norge det året, som var 1959.
så inviterer han mora ned til Oslo og, og betaler flyreisa. Han sjekker henne inn på et hotell, på Grand Hotel, og han kjøper en pels. Som liksom for at mora skal føle seg velkommen. De har ikke hatt kontakt på mange, mange år. Og så ender det med et slags narspill på hans hotellrom, eller de barn der, hvor mora setter seg på fanget til Aksel og gir han et kyss på truten, og så stikker tunga inn, vet du. Ifølge han? Ifølge han. Det er jo ikke... Det sier Aksel at det var... Det, der og da ga, oppga jeg den der tanken på mor som den trygge havn i tilværelsen. Men du, Ingeborg, i, i hvilket forhold har du til Aksel Jensen i forhold til hva du skal ligge an med sammen med Øystein? Ja, så det er jo en veldig spennende person som drar oss inn og ut, altså og ut av Norge og får liksom med oss. Altså, altså, jeg har jo egentlig aldri hatt noe sånn nært forhold til han selv. Jeg har jo fått lest noen av disse bøkene nå, men... han var jo en veldig spennende personlighet og veldig gøy hvordan kan se den synergien mellom Aksel og Marianne, for det det jeg på en måte mest inne i da. Hvordan Marianne kunne liksom hjelpe han med å rette, renskrive bøker og korrigere og sånne ting, så jeg jo veldig sånn nysgjerrig på Line da, og hvor mye av den boka på en måte Marianne. Jeg tror det veldig mye. Ja, det tror jeg også. Jeg tror Line i høy grad et portrett av, av Marianne Gilden. Mm. Ja, det, det tror jeg faktisk. På godt og vondt. Ja. Men i deres seriebue da, i forhold til hvordan manusen er, du trenger ikke å gå i detalj, for dette er jo konfidensielt til dere, men, ja. Men i hvor stor grad fokuserer dere på Aksel og hans påvirkning på Marianne før dere på en måte henter opp tråden til Lennart og Marianne-historien i dramabuen? Ja, vi følger jo de når de da drar fra Oslo og setter seg på toget og drar til Hamburg og henter bilen der. Så vi er jo sammen med dem ganske lenge, men vi, vi må jo, altså det er jo over så mange år, så vi lurer oss litt med tid og frem og tilbake, og det er jo, altså når vi sier kanskje at det 1960, så det sikkert ting som har skjedd i 1959 og ikke sant, sånne ting, men han jo absolutt en stor figur i denne serien, det han helt klart. Er han skurken i dette fortellingen? Han blir jo litt uglesett selvfølgelig i forhold til hvordan han oppførte seg mot Marianne der en liten periode, og egentlig kanskje, kanskje ganske mye. Jeg har jo lest boka di også, det jo ikke bare rosenrødt. Nei da, han i beste fall en antihelt, Aksel Jensen. Ja. I beste fall. Men det, det tenker jeg veldig spennende. Er det sånn at dere, jeg trenger ikke å si alt i detalj, men, men i dramaturgien, er det sånn at dere på en måte bruker Aksel til den når han møter Marianne, og så slipper han? Eller kommer Nei, han Aksel kommer til tilbake. Å... Han gjør det, ja. Ja da, absolutt. Og vi slipper han ikke helt i det hele tatt. Jeg synes jo det veldig gøy å leke med det trekantdrama, selvfølgelig. Det jo gavepakke for en manusforfatter. Mm. En sånn som Aksel Jensen, selvfølgelig. For å ta tak i det begrepet trekantdrama, Torgrim, mm. der har du noe, en oversikt. Er forholdet Lennart, Marianne og Aksel et trekantdrama? Var det noen på sett, og vis er det jo det, men, altså, men det er jo, slik jeg har forstått det, et veldig udramatisk trekantdrama, fordi at Aksel har jo tankene helt andre steder. Jeg vet ikke, har du gjort noen forsøk på å få tak i Patricia Amelie? Jeg har ikke gjort det, jeg har sett en... Hun er oppegående, men hun svarte ikke på mine henvendelser. Nei. Patricia er jo da den amerikanske kvinnen som for så vidt er interessant i denne historien, fordi at hun møter Aksel rett etter at lille Aksel er født, så blir Marianne igjen i Oslo. For å få støtte og hjelp av mora si, rett og slett, med dette her spedbarnet. Og Aksel drar tilbake til Hydra.
mest av alt av skattemessige årsaker, fordi at han, hvis han blir boende mer enn 3 måneder I Norge, så han nødt til å skatte av disse inntektene fra Line, som ganske betydelige. Så han nødt til å dra, og han drar ned, og så har han research han skal gjøre til sin neste bok, så han drar til Egypt. Og jeg tror muligens at han treffer denne Patricia i Cairo. Hun er da i Europa på et sånt Fulbright-stipend. Hun har stilt ut noen bilder i USA og fått dette stipendet, og hun har gått på det famøse Art Institute of Chicago og hatt Georg Gross som lærer. Mm-hmm. Georg Gross, det et navn som... Ja, han reiste i hvert fall til Chicago og var der frem til 59 omtrent, da han reiste tilbake til Berlin. Fryktelig interessant tysk sånn mellomkrigskunstner. Hun har hatt han som lærer, og er helt utvilsomt talentfull. Og Aksel møter henne enten i Cairo eller på Hydra, og innleder et forhold til Patricia. Men før da hans hustru kommer ned til Hydra med denne guttungen, som da 3-4 måneder gammel. Ja, altså Aksel blir født 21. januar 1960. Ja. Jeg tror Marianne kommer med Aksel 8. april. Noe sånt da, ja. 2,5 måneder etterpå. Og Aksel dro da i forkant, tror jeg, i desember, hvis jeg ikke... Nei da, han dro rett etter at gutten var født. Altså i slutten av januar. Han dro før. Tror jeg. Jeg må sjekke opp. Det er lenge siden. Det er i hvert fall ikke noen fødselsbilder av Aksel, Storaksel til stede på fødselen til Lille. Altså, jeg tror at ifølge, hvis vi skal legge Kari Hesthamar til grunn, så kom han på sykehuset rett etter at gutten var født. Det har vi i manus, altså. Ja, ok. Det har de i manus. Men det er riktig. Ja, det er riktig. Ja, men Kari, det er ikke nødvendigvis riktig. Jo, men Kari er grunnig. Dette er fiksjon, og vi kan leke med både det ene og det andre. Men ja. Ja, men jeg tror det riktig hvis jeg føler på det. Ja. Jeg fikk aldri dessverre intervjua Marianne for min bok. Aldri? Vi snakket på telefon en gang og prøvde å avtale et intervju, og hun var veldig hyggelig. Jeg hadde jo møtt Marianne før. Jeg var jo hjemme hos dem da Lille Aksel var tenåring, og bodde i... Gjeskarlsgate eller Sumsgate? I Møllergata. Ja, Sumsgate, som ligger i Sirgate. Ja, jeg var hjemme der et par ganger og spilte sjakk med Aksel og sånne ting. Så jeg hadde jo truffet Marianne før, og det var hyggelig å prate med henne igjen, men det ble altså ikke noe intervju. Men det var i 75-76? Dette må ha vært i 74-75. Mm. Og jeg likte Marianne, hun var veldig søt og hyggelig. Men som sagt, det ble aldri noe intervju. Men jeg følte jo da, i og med denne boka til Kari Hesthamar og sånn, at dette var egentlig godt nok dekka for mine biografiske behov. Jeg synes jo ikke Marianne var så fryktelig interessant. Sånn i den store konteksten, i hvert fall ikke sammenlignet med Aksels siste hustru, Pratiba. Hun møtte du? Hun møtte jeg mange ganger. Og fikk sjansen til å intervjue ordentlig også. Hun likte ikke meg, så det ble litt sånn. Møtte du hennes datter Pona? Aldri møtt Pona. Hun gikk bort i januar i fjor. Ja, jeg vet det. Ja. Men det er altså da en historie med Aksel som venter da på sin hustru med barn. Og møter henne velkommen med en ny dame og sier vel, han holder det vel en uke eller sånn, og så sier han rett ut at jeg har truffet en annen. Ja, alle vet det. Alle vet det på Hydra. Altså på Hydra. Hydra er et bitter lite sted, ikke sant, hvor alle utlendingene var veldig godt informert om hverandres, i hvert fall kjærlighetsforhold, ikke sant. Så alle vet det, og alle ser veldig rart på Marianne, ikke sant. Så er det noen som har fortalt henne dette.
Men så har du noen underlige bilder som ligger på Gettys, blant annet. Du har to bilder av Lennart, Storaksel, Aksel Jensen, Marianne og en bitte liten baby med bollekinn i en barnevogn, hvor de sitter i ro og fortrolighet og drikker et sina og spiser mat på greske taverner. Der har du et lite tidsvindu hvor de tre aktørene i det trekantdrama, pluss en baby, sitter og er venner på en måte. Dette er Life-serien. De bildene er tatt i oktober 1960. Så sent, ja. Oktober 1960, og da er allerede nei, vent litt nå. Er det 60 eller 61? Det er usikker på, men du har ikke at det er etter at på en måte da er, Lennart og Marianne etablert som kjærester og Patricia ligger på sykehuset i Chicago. Patricia ligger på sykehuset i Chicago. Så det er jo ikke noe drama der egentlig, altså Aksel Jensen har ikke så mye han skulle ha sagt. Han har dumpa henne, simpelthen. Og ikke for første gang heller. Men hvem er Aksel Jensen da når han kommer til... Altså han, det vi har glemt å si er at Patricia Amlin, den amerikanske malerinen, tidlig 20-årene da, er i Aten og har en grusom bilulykke, hvor ja. Aksel drar til sykehus og er helt i oppløsning, hvor Marianne drar med båten fra Hydra for å passe på han, mens Lennart skifter bleier på Aksel på Hydra. Så hvem er... Jeg tror vi skal skille mellom Aksel og lille Aksel her, så blir det veldig forvirrende. Så i oppløsning er ikke Aksel at han trenger bleieskift. Nei, Stor Aksel er i... Han har gått fra kona, og så har nye kjæresten vært ute for en utrolig alvorlig bilulykke. Og han er fra seg som i er beskrevet i stor detalj i Aksel Jensens neste roman, som heter Joakim. Ja. Og Joakim er også verdt å ta med seg fordi at den skildrer jo på en måte den tiden med bruddet og riktig nok i romansform, altså det foregår et helt annet sted, og figurene heter noe helt annet, og hovedpersonen i romanen Joakim bygger jo på Aksels venn Tore Bernitz Pedersen, som kom til Hydra den uka hvor han der Life-fotografen fotograferte alle personene. Helt tilfeldig. Altså, da han kom på båten med kone og barn, ble det dekket av verdenspressen som en stor begivenhet. Så det finnes jo bilder fra den samme dagen, blant annet et bilde av Aksel og Tore Bernitz, hvor de har pakket sammen barnesenga. Ja, det er sant, ja. Som han skal overta, da, ikke sant? Ta en liten stopp der, fordi... Aksel Jensen er da, når dette skjer på høsten 60, eller om det er tidlig 61. Høsten 60. Høsten 60. Så er han Norges hippeste forfatter. Han har gitt ut Icarus, som har solgt kjempebra, og han er kjærledegget til Gyllenhaf forlag. Kaplens forlag. Kaplen, beklager. Ikke Kaplens forslag, vel? Nei. Kaplens forlag. Ved forlegger Groth. Ja. Og... med oppfølgeren Line, som også ble laget av filmen, som ble en, nominert i Cannes, og så videre. Det er også en jævlig god kilde, nå prøver jeg å hjelpe Ingeborg litt. Ja, det er også en jævlig god kilde til denne historien, er de brevene som ligger i Cappelens forlagsarkiv mellom Henrik Groth og Aksel Jensen. Altså, hvor han forteller om den tida hvor han skriver Line, og hva som skjedde etterpå. Og der skriver han blant annet Groth til Aksel Jensen at nå må du holde kontroll på dette fruen, dette er ikke ordrett, men han sier nå må du la musen være på kjøkkenet og komme med delikate smørbrød innimellom papirsidene og så videre og så videre. Ja, han skriver i boken din. Ja, han skriver at hun skal ligge på et tigerskinn, og så skal hun da tilberede smakfulle delikatesser når det går litt ned
inspirasjon. Det er jo 50-tallet fremdeles. Det skal jeg til å kommentere. Det er et 50-talls mannsyn på en måte. Ja, og Henrik Groth, han opererer vel ikke med, ikke med 1950-tallets mannssyn eller kvinnesyn, men med 1930-tallets i beste fall, tror jeg. Altså, dette var jo en mann som var, som var en steinhard konservativ, altså... Ikke desto mindre en figur som har vært veldig viktig for å utvikle norsk kulturpolitikk slik den ser ut i dag. Altså, Henrik Groth satt på Grini under krigen, og han og en del av hans medfanger forfattet det såkalte kulturbrevet som ble oversendt til den første regjeringen Gerhardsen etter krigen, og som er liksom the blueprint for norsk kulturpolitikk. Så Groth er ingen uinteressant figur. Det er riktig. Men for å drille litt inn i kjernen av Aksel Jensen som forfatter og person, han har da, han er ung fortsatt, han er så vidt fylt 30, eller ikke det engang? Nei da, altså dette året, dette skjebne året, som vi kan kalle det, 1960, ja. Da er Aksel 28 år. Og han tjener masse penger og bruker den fortere enn han kan tjene dem. Jo, han kjøper seg seilbåt som da blir frakta ned til Hydra fra Norge. Jeg tenker deg hva det koster å få en seilbåt frakta ned, og når den kommer så får han vite at grekerne har tenkt seg 5000 daværende kroner i importtoll for denne seilbåten. Så, altså, Aksel Jensen, han brant opp penger raskere enn han tjente dem. Og jeg har en utfordring til deg, for jeg fant et bilde som hadde ligget i en konvolutt. Det er et bilde av Aksel Jensen som står på en slags stranda seilbåt, eller en seilbåt som er dårlig plassert på land. Ja. Og så er på baksiden så står det Nerja i Spania. Ja. Jeg har sett det bildet. Du har sett det bildet, ja. Jeg har sett det bildet. Og det var rart for meg, for jeg bodde i den byen i 2 år. Åja, dette er fra 53. Åh, det er så tidlig, ja. Dette er fra 53. Okay. Det var en av hans merkelige, eller 54, muligens 54. Det var en av hans merkelige ekspedisjoner. Men hadde det forbindelse med Algeri? Dette var etter Algeri. Etter Algeri. Det var en av hans påtenkte ekspedisjoner hvor han og en amerikaner, de var intervjuet, det finnes et intervju med dem fra den gangen, og det tror jeg er første gang Aksel Jensen er nevnt i noen aviser eller noen ting. Det finnes et intervju med han og en amerikaner som heter Paul Ramboldi, tror jeg, etter hans åpne. Fyr fra Brooklyn. Og de har da klart å slå i en journalist at de i denne seilbåten skal reise jorda rundt. Altså, de skal... Jeg tror at dette er en spøk for å få en gratis lunsj, ikke noe annet. Men dette er jo Aksel i et nøtteskall. Altså, han holdt jo på med sånn galskap helt til han ikke kunne gå lenger. Mm. Men bare utgangspunktet var Aksel Jensen som 8-29-åring, etter 2 eventyrlig suksessfulle utgivelser og en god del penger, så skal han skrive sin tredje bok der nede på Hydra. Og det er en litt morsom historie, fordi jeg skulle levere noen manuser etter når Marianne var død til Nasjonalbiblioteket, hvor du da satt nede i det du kaller Oblidor og jobbet med siste delen av biografien. Og i en av disse IKEA-posene med Aksel Jensen-manuskripter og brever og så videre, så fikk jeg øye på et halvferdig manuskript som het Mirakler. Mm-hmm. Og det var noe Marianne hadde tatt vare på. Og det var fra tredje boka til Aksel Jensen, som aldri ble noe av. Mirakler skulle være oppfølgeren til Line. Og han har sagt ganske mye om hva slags bok dette her skulle bli, men slik jeg har forstått det, så er hovedpersonen i Mirakler, det er Jakob Flod, som også er hovedperson i Line, altså et ganske tynt forkledd pseudonym for Aksel Jensen selv. Og den andre hovedpersonen, som jeg ikke husker hva skulle hete i Mirakler, er hans guru,
som het John Starcook, som Axel møtte i nede i Tamanrasset nede i ørkenen i Algeri i januar 1954, og de gjorde en del reiser sammen sommeren 1960, mens alt dette der kokte og kjæresten var ødelagt og lå på sykehus i Chicago og så videre, så reiste Aksel Jensen til Mexico for å treffe han der Cook, som da, og da gjorde de, utførte de noen sånne der magic mushroom telepatiske eksperimenter sammen og sånne ting i det hele tatt. Du var oppe i Finnmark også, var det ikke det? Ja, de var i Finnmark, men det var 54. Ja, det var, i 54 ja, det var de i Finnmark. Så de hadde holdt kontakt hele tiden. Marianne traff også John Starcook da han lå på sykehus i København. Altså han fikk jo... Marianne og Lille Aksel var jo besøkt John Starcook i Mexico i 64 og tok opp sammen. Ja, hvis ikke Cook hadde begynt med LSD på det tidspunktet. Ja, LSD, han, til å begynne med, så var det, da Aksel var der, var det kun organiske stoffer, men så kommer jo LSD-bølgen, og John Starcook hadde familieforbindelser i CIA, så altså at han hadde kanaler som han kunne... Altså, dette her er en veldig fascinerende figur, en arving til en sånn ananasformue på Hawaii. Det er en dårlig merke, var det ikke? Jo, dårlig. Aksel Jensen, denne fyren. Han var jo homofil. Jeg sier at det var de som oppfant Hawaii-pizzaen, som har både pølse og ananas. De to oppfant den sammen. Vi må tilbake til det. Men nå vil jeg spørre deg, Ingeborg, fordi en annen del av historien er jo den velkjente. Det er jo Marianne som er på en måte forlatt Aksel på Hydra, og er da en alenemor uten penger tidlig i 1960, som da møter en relativt ukjent, i hvert fall globalt litterært sett, hyggelig, veldig gentleman-aktig fyr. Og det er på en måte der på en måte kjernen av... av mange, altså av så lang industrien begynner, men også av deres dramaserie. Hvem er han fyren som Marianne da møter, en ung, naiv norsk jente, møter en ung, ikke fullt galant. Så naiv, galant, kanadisk fyr som både gir ut diktbøker som selges i noen hundre eller et par tusen eksemplarer, men som er... Jeg tror det er noen hundre. Noen hundre bare, ja, de første. Ja, det tror jeg. Spicebox og Word og disse her bøkene. Men hun møter en mann som hun får mye å gjøre med resten av livet. Hva er greia her? I lys av alt kulturhistorie og de tre personasjene? Ja, hva skal man si? Altså, det er jo... Han redder jo henne i en situasjon hvor hun har jo blitt dumpa, men hun står der med hjertet i hånda av et nytt barn, altså hun er jo helt lost, og så stikker mannen til barnet, altså pappaen til barnet, mannen hennes, altså det er jo, de har jo faktisk giftet seg også, de har jo det i Aten, Aksel og Marianne, og jeg tenker at hun hele tiden har sikkert trodd at når dette barnet kommer, så ordner alt seg sikkert, men det gjør det jo ikke, og der har jo, jeg tror jo da, altså innbiller meg da at Lennart har liksom sett til Marianne, og det er jo sikkert mange som har gjort det på denne øya, for hun var jo nydelig, med dette lyse hår og brun og blå øyner, og også med da, dette lille barnet i tillegg da. Så kommer jo han ønsker henne alt godt, og forfører jo henne selvfølgelig, men jeg tror hun sikkert har hatt litt problemer da med å kaste seg hen i hva som helst da. Men det er jo en reddende engel, han kommer jo der som en reddende engel for henne. Jeg tenker mye på det med min involvering med Lille Aksel og filmen der og så videre. Jeg har sett mye på bilder av Marianne fra 60 til 70, eller til og med 60 til 80 og videre. Jeg har tenkt, hva er det som er spesielt med hun dame her, for jeg finner henne ikke. Jeg kjente henne personlig selv og hadde vennskap med henne gående før hun døde. Og hun var veldig spesiell, hun var veldig sympatisk og karismatisk. Men når jeg ser på de bildene fra 60-tallet, så jeg personlig i hvert fall klarer ikke å liksom se helt det sekssymbolaspektet ved dama, men
Hva tenker du, det er et spørsmål til begge dere to. Hva var det som var spesielt med hun? Hvorfor var hun så spesiell? Jeg er enig med deg når det gjelder disse bildene. Det første, da jeg fikk tak i denne boka til Kari Esthamar, og så på bildene der, for da hadde jeg jo ikke tenkt på Marianne på i hvert fall 20 år, ikke sant? Var at faen, hun var jo ganske lik min ekskone fra Kristiansand. Jeg har bilder hvor de er klin like. Men jeg tror at bildene ikke forteller hele sannheten om Marianne. At hun hadde en utstråling, en sterk utstråling. Som sagt, jeg husker henne fra jeg var i puberteten, og jeg tror vel at det gyldige begrepet i dag er MILF. Det gyldige begrepet er MILF? Helt klart. Altså, hun var ikke som andre, som mine andre studiekamerater som mødre. Det var hun ikke i det hele tatt. Nei, hun hadde utstråling. Jeg husker henne, jeg møtte henne da jeg var 30 år nede i Spania der, hvor altså, du var på besøk, Torgrim. Ja. Hun kom jo en uke etter deg, det er det som er spesielt. Oh, ja. Og vi var Marianne. Fordi at det er jo litt interessant, fordi at det var jo, jeg var jo der nede akkurat da jeg hadde sagt ja til å skrive denne boka. Jeg husker boka. Jo det. Ja. Men jeg husker at vi sitter der, jeg og Tordis og Marianne. Mm. Tordis da, som er Lille Aksels verge og Mariannes beste venn. Og hun var, husker bare at hun var veldig, det var et sånt kunst, art residency sted, det var en kunstner. Hun var veldig interessert i alle, og hun ga veldig mye av seg selv til alle disse folkene. Hun på en måte gravde ut ting i dem. Og det husker jeg, det satte seg i meg, at det her er spesielt, for det er ikke alle som gjør. Og det gjorde hun med en sånn intensitet, som var veldig spesielt. Og det er det jeg også tenker litt med henne, overfor Aksel og Lennart, som kunstnere, at hun har latt de på en måte, altså hun har vært sola og latt de, altså skinte på de og fått de til å vokse og gro som kunstnere. De må jo helt klart ha hatt en ganske stor, hun må jo ha hatt en stor innvirkning på dem, tenker jeg. Så da snakker vi om muse, egentlig. Ja. Musebegreppet. Marianne sier i filmen vår, da sier hun på et intervju, som jeg har fått av Jan Christian, så sier hun mer eller mindre ordrett om Lennart da, om deres på en måte forhold. At, Lennart would sing for Axel, and Axel would go to sleep, and I would be sitting on the bed, and he would be reading me poems. Og Fabienne, jeg tuller ofte med det, liksom. Reading poems, and then what? men hva tenker du om det, at Lennart involverte henne så mye i liksom kunstneriske prosessene, altså det virker som. Jo, men det tror jeg Aksel Jensen gjorde også. Altså at Aksel var fullstendig avhengig av å lese høyt for folk det han skrev. Ja. Og den som sto nærmest til for hogg var selvfølgelig Marianne. Kanskje spesielt på Hydra, da de to vel var de eneste norsktalende. Ikke sant? Han skrev jo på norsk. Så at hun har sklidd fra den rollen i forhold til Aksel til den, mer eller mindre den samme rollen i forhold til Lennart, det ser jeg på som helt åpenbart, og det forteller noe om hennes karakter, altså at hun er villig til å sitte og høre på dette vrøvlet. Og da kan man trekke tilbake til, du sa at de møttes sommeren 54. Mm. Og da hadde jo ikke Aksel publisert en damn shit. Altså, nei, det er det jeg skulle frem til. Han hadde sendt inn manuskripter både her og der, men han var vel, betraktet seg vel selv som et misforstått geni. Altså, forble et misforstått geni til høsten 57, da Ikaros kom. Og bare 3 uker etter at Ikaros kom ut, så dro de ned til Hydra. Ja. Da hadde han klart å få et stipend, og han hadde klart å få et forskudd, og de hadde penger da i utgangspunktet til å i hvert fall leie noe der nede. Men han gir ut en egenpublisert roman i 56, er det det? 55. 55, ja. Som heter Dyretemmerens kors. Dyretemmerens kors, ja. Som han selger på pølsefabrikken til arbeiderne der. Har du prøvd å lese Dyretemmerens kors? Nei, jeg har ikke det. Ok. Don't go there. Nei.
Men jeg, det jeg tenkte var at, vet du om, jeg kan bare tenke meg, forestille meg, at Marianne har vært veldig involvert i ulike prosesser, både i liksom utformingen og evaluering og på en måte. Jeg vet ikke, jeg tror den boka mer eller mindre hadde tatt form da de møttes. At han, og hvis du leser biografien min, som noen hadde frem her, så er det en god del problemer forbundet med dyretemmerens kors. Jeg mener at han antagelig ikke har skrevet den selv. Hvem har skrevet den? At John Stark Cook har skrevet den boka. Han har oversatt den til norsk? Og Aksel har oversatt den til norsk. Altså, det er den mest ekstreme fortolkningen, men at det finnes dokumentasjon som peker i retning av at John Stark Cook er dypt involvert i dette prosjektet. Og du har disse tarot-illustrasjonene? Ja. Altså, og de har skrevet sammen, forteller Aksel. Men i hvert fall så tror jeg ikke at Marianne hadde så mye med involvert så veldig tungt i arbeidet med den første romanen. Det jeg vet er at hun var en av de som solgte den til på advokatkontoret til faren sin. Altså, der hvor hun jobbet som sekretær. Hun jobbet som sekretær der. Altså at, Aksel involverte alle sine venner i å gå nærmest fra dør til dør og selge denne boka. Som er fullstendig uleselig, vil jeg si. Men jeg har nå lest den to ganger av ren pliktfølelse. La oss da, siden vi har begrenset tid, la oss hoppe til frem til 60-tallet igjen. Altså, da har vi har en kjærlighetshistorie med Lennart og Marianne. Og Lennart reiser rundt og prøver å skrive tv-serier i Kanada med sin venn Irving Layton. Og han reiser til Kuba for å få noen nærkontakt med ekte liv, skyte noen eller bli drept. Han ligger med masse damer. Han er en womanizer hele sitt liv. Og det er et slags, hva skal man si, malfunksjonelt forhold, hvor de faktisk tilbringer veldig lite tid sammen per år, men hvor Marianne på en måte er avhengig av han, og hun både økonomisk og emosjonelt, som man ser av både brev og diverse biografier. Samtidig som Aksel gjør masse sprell og bravader og er mange forskjellige steder. Han søker på en måte ytterkanten av både ekstrem ro oppe på øya Vega eller hvor han er, og liksom ekstreme ting med LSD og så videre. Disse to er ulike mannsfigurene. Og Marianne som på en måte musen til dem begge samtidig, parallelt samtidig, selv om Aksel på en måte fader ut der etter hvert. Hvordan ser du henne som kvinne, hvis du skulle sammenligne med deg selv, for eksempel? Du er jo mannen din, ja. Han er jo en rocker og en regge. Han er i hvert fall... Han er trofast. Han er trofast. Ja. Tar han ellers det, jævnlig? Ja, du tror. Nei, ikke lov. Men... spørsmålet er, hva tenker du når du ser kvinneskjeden? Det er jo likheter da, det er det jo. Ja. Mellom Øystein og meg, og Marianne og Lennart, eller Marianne Aksel. Altså sånn det at jeg hjelper jo noe med å skrive ting og sånn. Har vi jo hoppet på hele tiden til den som han skrev sin første ting. Mm. Eller etter at vi ble sammen da. Men vi har jo et ganske annerledes, vi har et litt annerledes liv da. Vi lever veldig trygt med to barn på Ekeberg, med bil og hus og to katter og ikke sant. Så det er noe helt annet. Så Marianne oppi det, altså hun må jo ha vært en eventyrer. Jeg har jo aldri møtt henne, jeg har jo bare lest om henne, og jeg har jo liksom dannet meg et bilde i hva du har fortalt, og hva Tordis har fortalt, og hva jeg har lest. Og hun er jo både en kvinne som gjorde noe på den tiden, på altså, sent 50-tallet, 60-tallet, tidlig 60-tallet, noe som ingen, veldig mange kvinner gjorde. Altså, hun sto jo ganske på å komme seg ut av landet, og ønsket jo ikke å være, jobbe for faren som sekretær. Hun ville jo egentlig bli skuespiller, og hun hadde liksom de drømmene da. Men brøt jo opp da med familien, og turte å kaste seg ut i en verden som man var veldig ukjent med. Det er jo veldig tøft på den tiden. Samtidig så var hun også ganske sånn gammeldags og A4 ved at man liksom
skulle plise denne mannen på en måte da. Men allikevel så var det kanskje det hun trivdes med, altså, ikke sant? Altså, og hvor langt vil man gå? Altså, det er jo veldig vanskelig å vite, men vi må jo selvfølgelig forstå henne og lage henne som en sånn tredimensional figur da, ikke sant, i dette manuset. Hvor ligger det tematiske ankeret i deres seriedramaturgi? Ligger den i hennes personlighet, ja, eller ligger det i deres forhold? Lena, ja, vi prøver jo liksom å fortelle dette her utifra Mariannes ståsted. Ja, så det hennes historie på en måte, ja, som det lanseres. Ja, ja. Mm. Hva tenker du, Torgrim, om den dikotomien som lå i Marianne? Nei, jeg lurer på at hvis vi gjør Aksel til skurken i fortellingen, gjør vi da Lennart til helten? Nei, vi gjør jo ikke egentlig det. Ikke gjør vi det. Jeg har et inntrykk av at disse to var omtrent like ille. Ja. At de var omtrent like ille. Men jeg tror ikke hun var så verst ille. Nei, ja, nei det kan du si. Det kan du si, men altså at Lennart gikk dit det blinket mest, stort sett slik vel også Aksel gjorde det. Altså at jeg husker fra Mariannes beretning hos Hestamar da, i denne boka, radioserien har jeg dessverre aldri hørt, at for eksempel i 69 så kom jo Marianne og Lilleaksel til New York, ja. og han plasserte dem i en leilighet på Lower East Side liksom, som han leide mens han selv bodde på Chelsea Hotel og blant annet skrev denne sangen om Janis Joplin. Mannen levde jo det gode liv, mens det gjorde jo definitivt ikke Marianne og Lilleaksel. De var liksom i beste fall et påheng da, på dette livet som Lennart. Det artige er jo at etter den Chelsea Hotel-perioden her, og etter den New York-perioden, ja, hvor han har vært berømt, så er han i Montreal et oppå, sent 69 eller tidlig 70. Hvor han igjen får liksom Marianne savnet som han fikk med gjennom mellomrom. Ja. Hvor han igjen sendte liksom telegram eller ringte og sa, kom. Og de dro den siste opphold, helt på slutten av 69, i Montreal, hvor Aksel var 9-10 år. Ja. Og Lennart tok ham ut i Mort Rose Garden ute på verste hans. Og altså, det var liksom siste opphold i alle sammen. Altså, du vet jo like godt som meg at lille Aksel er et vrak, ikke sant? Ja, han er bedre og bedre nå. Men... Ja, å ja. Jeg har sett filmen. Og at han er offeret for denne livsstilen som de da for all del prøvde seg frem til på 1960-tallet og utover 1970-tallet og så videre. Marianne forteller at det som ødela Aksel, var, lille Aksel altså, var da faren ga ham LSD. På besøk i båten i Sverige. Da jeg vokste opp i Oslo og kjente han, så gikk historien alltid om at dette skjedde da Aksel var 10 år. Og da kan det vel like gjerne ha vært Lennart som var... the culprit, altså... Ja, det er plantevilt. Fordi at Lilleaksel hadde ikke noen kontakt med faren sin da han var 10 år gammel. Han bodde da i USA og i New York. Jeg har hørt Leonard Cohen-historier som ikke kan fortelles her, for å si det sånn. De kan ikke fortelles her. Men altså at denne mannen skal ha vært håret bedre enn Aksel Jensen, det har jeg litt tungt for å tro. Ut fra det. Nei, for det biografiske dataen. Store Aksel, han har blitt skurken i vår film. Han har blitt skurken i... Han er jo på mange måter skurken i min biografi også. Han er jo det, men han er en charmerende skurk. Han er på mange måter en humanisert skurk i Kari Hestamars bok. Og det blir, hvor legger dere den moralske...
Nei, altså det det som det jo ikke jeg som skriver disse manusene da, altså du bare retter. Nei, ja. Du bare ligger på tigerskinnet. Jeg ligger på tigerskinnet og lager god mat og passer på meg da. Men det som veldig fint da, hvordan Øystein skriver, jo at han lager jo disse karakterene som nå tilfeldigvis ekte mennesker, og det jo veldig vanskelig å skrive manus med mennesker som faktisk har levd, eller om mennesker som faktisk har levd. Så det jo, man må jo holde på så fælt med research, og så må man innimellom bare altså, ta seg noen friheter for at man liksom skal kunne klare å fortelle dette på en god nok måte da. Det må jo være dramaturgisk riktig, men det som Øystein god på jo at han får disse karakterene til, altså du forstår hvorfor de gjør disse tingene som kjipt da. Mm. Så de tredimensionale, du forstår, det litt sånn som med disse der forferdelige mennene i Exit, som også Øystein har skrevet. Altså, man forstår jo ikke nødvendigvis, men innimellom så får du jo liksom litt sånn kjærlighet for disse fæle folka. Og det jo en grunn til at de har gått, kommet dit de Det var da jeg så Exit at det gikk opp for meg at Jon Øygarden hadde vært en fantastisk Aksel Jensen. Ja, det sa du. Ja, det greit. Han dessverre litt gammel. Han litt for gammel for den perioden som ja. Du Han har den intensiteten. Ja, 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 ja. Og han ikke ulik heller, skjønner du. Nei, litt ja. Så, men det jo, det jo, dette, nå skal jeg snakke for min egen syke mor, og det jo at jeg ville jo veldig gjerne sett en tv-serie om Aksel Jensen. Der det materiale, og det materiale til 12 times episoder. Ja, det mer. Med Jon Øygarden. Jon er sikkert med. I den konteksten da, når vi har tatt opp tråden. Jeg tror at han hadde tent vilt det på den tråden. Det tror jeg jo, absolutt. Hva skjer med Aksel Jensen etter at han på en måte, etter disse suksessfulle bøkene, så har han Epi 65, som også gjør stor suksess. Han vinner et stort... 66, unnskyld. Nei, 65. 65 er det vel. Og han vinner en stor litterær pris i England, som gir han ganske god cash. Ja, da er det jo, Aksel Jensen da gjør kål på dette stipendet, som utbetalinger over 3 år. Gjør kål på det uten å skrive en eneste bok. Men han, til gjengjeld så bruker han dette på en masse sånne psykedeliske eksperimenter, og han blir jo en slags LSD-profet, og så finner han ut at han og Pushwagner skal lage verdens beste tegneserie. Og det gjør de. Dette bruker de flere år på. Det ender opp. Dette ender som 16 ensides oppslag i Dagbladet, som ikke engang Pushwagner har tegnet, for de har blitt uvenner underveis og sånn, ikke sant? Og så begynner Aksel Jensens 70-tall, som jo en av de villeste historiene jeg kan forestille meg. Men bare for å dvele litt for det, jeg kjente Pushwagner godt, og han bodde litt hos meg i atelieret mitt i Kjellet, ja. For godt over 20 år siden. Han satt i meg, og jeg sette, du skriver i boka di, at Aksel Jensen redda meg, det var for han helt grunnleggende og tydelig. Hvordan redda Aksel Jensen Pushwagner, Terje Brofoss? Jeg ikke sikker på om det der sant i det hele tatt. Jeg tror at det like gjerne kan handle om at Aksel Jensen ødela Pushwagner. I det lange løpet, tenker du? Ja, altså gjennom å gå foran med et eksempel. Dette var en begavet tegner, en stillfarne og genert type som da ble utsatt for strategiene til... Vi har et litt inngrep her fra Andreas. Ja. Andreas kom med Dr. Fantastisk. Som utrolig vanskelig å få tak i, så slå til den som har... Vi på Kappelens forslag, så har vi tusenvis av seere på YouTube og andre kanaler. Kan komme hit for å eventuelt skaffe disse kuriosa og merkverdigheter. Masse hit. Men da, nei, hvor var vi? Jeg er ikke sikker på om Aksel Jensen redda Pushwagner fra noen ting som helst. Altså, det som virker riktig er at Push da han møtte Aksel, som
i desember, november-desember 1969 var en kunstner som på en måte ikke hadde noen retning i livet sitt og ikke visste hva han skulle gjøre, og så trakk Aksel han inn i dette tegneserieprosjektet som endte med denne, men som også endte med, Push Wagners fantastiske, hva den heter denne boka? Ja, den heter Soft City. Soft City, altså Soft City er like mye et produkt fra, av Aksel Jensens fantasi som det er av Push Wagners fantasi. Altså de, disse to levde i en form for symbiose i 2-3 år. Han bodde også på båten til Aksel. Han bodde på båten til Aksel, og der vi ser, dette er senere igjen. Da er vi på 80-tallet. Ja, inngangen til 80-tallet. Inngang til 80-tallet, så hadde de sin første felles utstilling på Høvikåten. Det var i juni 1980. Altså, og det var helt typisk for denne fortellingen, så var dette en utstilling av Aksel Jensen og Push Wagner. Men det hang bare bilder der. Det sto ikke skrevet et eneste ord. men si litt om den. Aksel må ha hatt en utrolig evne til liksom å gripe folk i nakken og liksom bare, jeg skal hjelpe deg. Eller samme måte som han kunne gå til, ta på seg en dress og låne penger og oppnå liksom resultater som ingen andre kunne. Ja, Aksel var, han var conman. Ja, han var en profesjonell conman. Han var conman, ja. Og den mest fascinerende typen conman, den som ikke helt vet at det er det han driver med, som ikke helt vet at han lurer folk. Men han visste vel det, Torge? Ja, nei, jeg er ikke så sikker på det, fordi at Aksel ble så oppslukt av sine prosjekter, og så ensporet på dette, og han trakk hele... Han var som en magnet, ikke sant? Han trakk til seg de som hadde ambisjoner i vennekretsen inn i prosjektene sine, gang på gang på gang. Og så gikk de på dunken, disse prosjektene. Altså dette prosjektet her, disse 16 oppslagene i Dagbladet, det var altså da resultatet av 3 års arbeid, da, hvor det var 5 personer involvert. De er kjempefine. Det er signert av Tore. Tore Bernis Pedersen er da mannen som har tegnet Dr. Fantastisk. Han er da mannen som kommer til Hydra i oktober 1960 og blir møtt på båten av han der gærne amerikaneren som tar bilder. Så hele denne historien, henger sammen. Aksel hadde lagde 4, 5, 6 barn, man er ikke helt sikker. Hvordan forholdte han seg til disse barna? Hva tenker du som mor? Du kjenner jo til biografien Torgrim har skrevet, og en del av historiene. Hva tenker du om det? Nei, det er jo ikke noe for meg. Det er ikke noe jeg, det er ikke en sånn far jeg ser etter til mine barn, for å si sånn. Ikke det helt tatt. Og Cohen noe... da, hvor mange har han? Han har 2 vel? Eller har han flere? Jeg vet ikke. Det er en sønn, og så er det en datter. Adam og Lorca, som han har med Susanne. Og om han har noen flere, vet jeg ikke. Hvis du googler det, så tror jeg ikke du får opp så mye treff. Nei, men Susanne er jo, hun dukker jo opp og blir far, og blir sin mor til et av Coens barn, midt i den perioden hvor Marianne har et inntrykk av at hun er Leonard Coens kjæreste, da, ikke sant? Altså, det er... Det ligger jo noe visst skurkaktig i det der. Ja, det ser du jo i de brevene. Og Marianne og Lille Aksel er å besøke, eller om det bare er Marianne alene, er å besøke Lennart i Nashville, hvor han senere, eller rett etterpå, bor sammen med Susanne. Og antageligvis unnfanger Adam. Men hva slags... Ja, unnskyld. Beklager. Nei, det var du som var midt oppe nå. Nei, vi snakket om Adam i går, altså. Mm. Jeg kjenner Adam godt, og han har på en måte godkjent vår film. Du er litt sånn... Adam er sønn til Korn, ikke sant? Ja. Adam, ja. Han er født i 72, unnfanger 71. Har du fått rett til låten, da? Ikke gjennom han, nei. Altså, han har sagt at han er synes at det er et spennende prosjekt og sånne ting. Men det er jo nesten 2 år siden vi snakket med han sist.
Så snakket den engelske produsenten med han her forleden dag, og da var han litt mer tilbakeholden og hadde ikke så veldig lyst til å involvere seg så veldig mye i dette da. Men det gjenstår å se, det er fortsatt en god vei igjen. Så han er vi rettigheter til låter, det får vi. Altså, ja, det, Nå har jo, NRK har jo en helt fantastisk avtale som jeg går ut fra gjelder fremdeles. Altså, men det er bare Norden. Ja, det er bare for Norden, ja. Ja for, fordi at jeg, det er jo et par år siden, eller tre år siden muligens, at jeg slo på skjermen og så var det Exit, altså en eller annen sånn serie, hvor det liksom bare dræler på med David Bowie og Bob Dylan og Springsteen og sånne ting. Der har NRK gjort en helt fantastisk deal, men den gjelder bare i Norden. Ja. Jeg betalte 44.000 for en kornlåt fra Reason Song 79 til Global. Da tror jeg du fikk den ganske billig. Ja, jeg forhandlet opp uten. Vi hadde en deal på 5 låter, men så... Men for å komme med en historie som på sett og vis setter So Long-industrien i relief, da. Et halvt år, eller 9 måneder muligens, før hun døde, så intervjuet jeg Lena Folke Olsson, som da var, som var mor til Aksel Jensens 2 neste barn. Altså, Camilla og Jakob. Camilla og Jakob. Hans barn etter, de er født på midten av 60-tallet, begge der to. Og hun fortalte jo meg at dette er hennes ord, da. At hun var jo den første kjæresten til Leonard Cohen på Hydra. Sånn var det, ja. De møttes på båten til Hydra. Ja. og den tok vel 3 timer muligens fra Aten da, så det fikk tid til å bli kjent med hverandre. Så de innledde et forhold ganske fort etter det. Lena var hun hadde jobb da hun kom til Hydra. Hun skulle være fransklærer og guvernante for disse ungene til Charmian. Til Charmian og George. Altså, dette krever en form for bakgrunnshistorie om hvem de var, men det får vi ta. Ja. En annen gang. Men de var i hvert fall det etablerte bohemektepare på Hydra. For det var jo der Lennart endte opp med å overnatte sine første netter på Hydra, var det ikke det? Men hun sier da, Lena, som sikkert er litt hevngjerrig da, fordi at jeg tror at hun var lei for å se Lennart gå. At du oppfattet henne som litt hevngjerrig? Litt grann hevngjerrig da jeg snakket med henne. Så sier hun at greia var jo det at jeg var guvernante hos de ungene, så jeg hadde bare et pikeværelse. Mens Marianne hadde jo et helt hus fordi Aksel hadde reist. Så derfor valgte Leonard Marianne. Åja, sier du det? Fordi hun har space og location? Men Leonard var ikke så mye oppe hos Marianne. Jo, for han hadde ikke sitt eget hus på Hydra før på høsten. For da døde bestemora, og han fikk en arv, og så kjøpte han huset sitt. Så Lenas påstand er at han valgte Marianne fordi hun hadde et helt hus, da. Det er ofte sånn. Really said, er det ikke? Men Ingeborg, og det er jo det er jo også fryktelig romantisk, vil jeg si. Ja, veldig. Jeg kan se på at dere har en relativt langstrakt dramaturgisk seriebue. Og på en måte man griper tak i Lennart og Marianne og dramatikken og med forhistorien med Aksel og så videre. Men hvor, på en måte, hvor langt går løpet? Og hvordan, for det er jo, historien er blitt fortalt før i dokumentarer og så videre i bøker. Hvordan løser dere og Øystein på en måte dramaturgien i forhold til å fortelle historien gjennom et 10 år eller 2, ja. Eller 3, eller 4? Ja, nei, vi forteller den jo egentlig bare gjennom nesten 10 år. Men så komprimerer vi jo og prøver å være mest mulig på Hydra. For det gjør det jo selvfølgelig enklere.
Så vi er jo egentlig stort sett bare basert i Hidra, Norge og Kanada. Men med litt sånn avstikkere her og der da. Ikke noe New York? Jo, New York. Sorry, New York også. Men vi skal filme New York i Kanada, så det er liksom derfor jeg... Cuernavaca? Det skal vi ikke. Eller, hvor det? Det var da Jon Starcook holdt til i utkanten. Åja, i Mexico. Ja, det har vi i manus. Om det blir at hun drar dit, det skal vi se på. Men Ingeborg, det hadde vært gøy. Ingeborg, er det noe nytt å fortelle om? Ja, vi lager fiksjon. Snakk litt om det, jeg skal hente litt mer. Ja, jeg begynner å lure på om det egentlig er noe nytt å legge til denne historien. Om man står i fare for å lage... Jeg vet ikke hvor mange episoder er det du snakker om. Vi snakker 8. 8, ja. Mm. Står man her litt i fare for å lage en ny Atlantic Crossing? Nei, det skal vi prøve å unngå. Hvor man da gir Marianne æren for å starte hippiebevegelsen, ja. og en del sånne ting. For det finnes det jo ikke noe dekning for, mener jeg. Ja. Nei, vi er ikke der altså. Jeg skjønner ikke hva disse 8 episodene skal fylles med. Nei, det kan du lure på. Det får du vente og se. Det er ganske spennende. Også fra musikken da, selvfølgelig, hvis dere får lov til å bruke den. Altså, det handler jo om, det handler jo liksom ikke bare om, altså, det er selvfølgelig disse 3 personene, og alle disse menneskene de møter på Hydra. De har jo liksom Charmian og George og... Gjøran Tunnstrøm, og det er jo flere personligheter som vi møter der, så vi prøver å ha en base der som er veldig interessant, denne expat-gjengen der da, som gjør det veldig morsomt og mye dramatikk. Og så er det den løsrivelsen av å komme seg fra Norge til varmere strøk, til nye ting, til nye eskipader, og kaste seg på en drøm og følge drømmen, og det å være ung og tørre å prøve er jo egentlig det som på en måte mens er det beste. Mens du var ute, så beskyldte jeg Ingeborg for å være i gang med en ny Atlantic Crossing. Ja. Altså hvor man driver og tillegger den daværende kronprinsesse Märtha en masse ære som det ikke er historisk dekning for. Man bruker dokumentarisk materiale, og så pynter man på først sitt eget for godt befinnende for å lage et salgbart, dramatisk produkt. Ja. Jeg sier ikke at det er det hun arbeider med, men jeg blir litt skremt når jeg hører 8 episoder. Jeg gjør det. Men vi er under utvikling, det er ikke ferdig manus helt enda, så alt kan skje, spesielt i denne bransjen. Jeg kan nevne også at parallelt her, så i forhold til så lang industrien, så er... Dette blir jo kronen på verket da, ja. hvis ikke større ting skal gjøres etterpå. Det er mye som skjer. Altså, Kari Hestamars bok er solgt til 2 store Hollywood-produsenter. Er det? Det er i utvikling, antar vi vel? Jeg vet ikke, det er... Fortell litt om dette produktet i så lang industrien som ligger på TV2 Play, da. Ja, det er jo en bitteliten rar film som plutselig dukket opp. Det kjenner ikke jeg til. Spillefilm? Nei, en spillefilm. Som handler om Lennart og Mariannes forhold. På Hydra. Bare som er laget av... Ja, en helt ukjent engelsk... Dokumentar, spillefilm. Nei, spillefilm. Featurefilm. Ja, men dette har jeg hørt om. Det var vel den jeg nevnte nå innledningsvis, at jeg visste at dette var under in development. Men dette er en film som... Den er bare trist, den filmen. Hvorfor er den trist, Ingeborg? Det er spennende i lyset så langt. Ja, fordi den går jo ikke i dybden i det hele tatt. Det er jo en sånn overfladisk glansbildefilm over... I motsetning til boka til Kari Hestamar, mener du? Jeg anmeldte den i Klassekampen. Fortell om det. Og jeg tror nok at det var på bakgrunn av den anmeldelsen at jeg ble spurt av et forlag om å skrive Aksel Jensen-biografien. Fordi jeg
Jeg husker jo ikke anmeldelsen nå. Dette er 12-13 år siden. 14 år siden, tror jeg faktisk det må være. 2008 må det ha vært, sånn, ja. 2008 tror jeg det var. Jeg skrev at dette var et dansbilde, altså, og at det dessuten var kjedelig at liksom eslene går opp og ned der på Hydra. Og at jeg skrev at Marianne, som jo da er kilden til fortellingen, egentlig ikke forsto hva hun var med på, altså hvilke kulturelle konsekvenser disse tingene etter hvert skulle komme til å få. At hun ikke var noen god observatør i det hele tatt, mente jeg. At Kari ikke var? Eller, Marianne er kilden ja. Til boka. Så jeg er veldig skeptisk til å få se dette strukket ut av en hel 8-episoders tv-serie. Nå skal jeg innrømme at jeg har fått en overdose av disse menneskene for lengst. Jeg har brukt 10 år på å skrive en biografi av Maxim Jensen, og jeg hadde en samboer på den tida som da hele tida skulle spille disse Cohen-låtene. Sånn at jeg gikk ned, jeg kom liksom opp fra kjelleren etter å ha sittet 8-10-12 timer og balet med disse menneskene, og kom opp og fikk høre de samme låtene. Jeg tror kanskje jeg kan si at jeg i løpet av den prosessen la Leonard Cohen en smule for hat. Hvordan er den vitsen, Torgrim, du fortalte meg her? Jo, dette er fra nye takter i glansperioden på 1980-tallet, hvor de har, jeg lurer på om det ikke er Nærum, som var, Knut Nærum, som var vitsetegner, hvor det er et bilde, en tegning, er to sånn tenåringslamper som står med ølposer utenfor en dør, og så sier den ene til den andre, for sent, de har begynt på Leonard Cohen-platene allerede. Jeg er kjempefan av Cohen, jeg, altså, for all del. Men bare fra hugetak i... dette her er på et tidspunkt hvor vi hadde den lille Aksel-filmen nesten klar, og jeg sendte en sånn råklipp, nesten ferdig versjon, til Kari. Jeg husker jeg var på hytta til mora mi oppe i Gudbrandsdalen, og da ringte Kari meg og var veldig sint for å ha sett den. Og hun mente at vi hadde gjort et karakterdrap på Marianne. Og jeg fikk den i fleisen, og snakket med henne god 20 minutter der, og luftet ulike perspektiv. Men jeg husker etterpå, når jeg la på den samtalen, så husker jeg tenkte, mener hun et karakterdrap på Marianne, eller glansbildet Marianne fra boka? Så lander jeg på det siste. Ja, interessant. I forhold til den dokumentariske tilnærming som vi hadde i det prosjektet, og i andre. I forhold til altså, undersøke sannhet og være antropolog, da. Visuell antropolog. Men du kjente jo Marianne ganske godt, eller? Jeg kjente Marianne veldig godt. Veldig godt, ja. Jeg kjøpte bilder av meg. Ja. Marianne levde jo og var i full vigør da denne boka kom. Ja. Og du har diskutert... Ja, hun var veldig stolt at den kom ut i Canada på engelsk. Du har diskutert med Marianne også. Om boka? Ja, om boka, ja. Ja, ikke dybden på... Hun var stolt av boka. Hun synes det var en flott fortelling om henne selv. Hun leste aldri min anmeldelse i Klassekampen. Det gjorde hun helt sikkert. Det var jo like. Nei, jeg tar selvkritikk på det. Den var ondskapsfull. Mener du det? Ja, den var ondskapsfull. Jeg skrev en sånn punchline at hvorfor får vi ikke vite hvem som har lengst pikk av Aksel og Lennart? Det er typisk Torgrim. Men jeg synes at den typen brutal intimisering lå i kortene da, i denne fremstillingen til Kari Stavang. Men jeg hadde masse, både bare med Marianne og med Tordis og Marianne og andre venninner av Marianne, jeg hadde mitt
vennskap med henne var ikke sånn overfladisk at det ikke kunne berøre ting. Hun tok veldig lett inn på seriøse temaer. Og da ble hun på en måte, ja, hva skal jeg si, en blanding av på en måte sunt, dypt alvor og et sånn slags påtatt alvor som hun gikk inn og ut av. Men, og det kan illustreres med den historien om på en måte hvordan hun fortalte om Aksel som ga LSD til lille Aksel og på en måte var en sånn bortforklarende faktor på hans skjebne da. Men hun hadde en sånn dyp tristesse i seg som gikk på mange forskjellige ting, som i filmen vår, Pille blant annet, en av hennes beste venninner, sier at det er for mørkt til å gå inn på. Men det hadde med, altså, det hadde med det å være ulykkelig i forhold til sin egen skjebne på lang sikt, og på en måte det å ha en sønn som ble syk, og det å hadde det her all in forhold til Lennart, hvor hun hadde masse aborter med også, med Lennart, som var, det er noe som ikke er kommunisert. Kari skriver om det. Ja. Men hun hadde veldig lyst på barn med sin store kjærlighet, og det fikk hun ikke. Både fordi Lennart hadde jødiske aspekter, og fordi kjærligheten mellom dere var, han bodde med dem 3 uker i året, liksom. Ja. Ja. Så hun ble jo liksom gravid hver gang. Eller i hvert fall mange ganger. Ofte. Og det ble hun dypt ulykkelig. Marianne sa selv, hun sa til Aksel, lille Aksel, sa til alle sine venner, jeg er dypt ulykkelig, på en måte. Og det, hun hadde en sånn dyp følelse av det å være uforløst, ulykkelig. Da er jeg i hvert fall så at Marianne kastet skylda på Aksel, Storaksel og sånn, for at han da skal ha gitt sønnen ellers det som 16-åring 14-åring tror jeg det er. Ja, nei, dette blir litt komplisert. Hun sier 15. Hun sier 15, og jeg gikk jo på skole sammen med lille Aksel. Han begynte da han var 14, fordi han hadde gått på engelsk skole, dermed lå et år foran, ikke sant? Han hadde jo ikke gått på skole i det hele tatt. Han hadde ikke gått på skole i det hele tatt, han hadde gått på Summer Hill. Han hadde på Summer Hill, så han gått litt på lagkollen, så han gått på det 2 år på den... Formelt så hadde han i hvert fall gått på skole like lenge som meg, og det var derfor vi havnet i samme klasse. Og denne gutten var jo grundig fucka opp allerede da. Han hadde allerede tatt LSD, han røkte hasj, vi tok LSD sammen, Aksel og jeg, for å spille sjakk. Sjakk og LSD? Sjakk og LSD, det ble et litt underlig sjakkparti i Aksel og Mariannes leilighet. Hvor var det vi fant ut at den lå? Sumskatte. Sumskatte, ja. Sumskatte, ja. Så jeg er ikke så tilbøyelig til å kaste skylda på Storaksel for det som foregikk med lille Aksel. Altså at han var tidenes mest fraværende far, det er det ingen tvil om. Men med det argumentet at mange barn har fraværende far og klarer seg helt fint? Mange, nei, altså en fraværende far kan i hvert fall ikke skade ungen sin. Vi er sikkert fraværende fedre opp til flere av oss. Men bare lite stopp der, veldig, veldig sporadisk. Fordi når du møter lille Aksel på forsøksgym oppe på Fredensborg i 74, sikkert da høstsemesteret 74, eller begynner der, så er jo du er Oslo-mester i sjakk, du, i din årsklasse, er det ikke det? Jeg var det som 11-åring, så var jeg Oslo-mester i sjakk. Så vi spilte. Og du sa til meg at Aksel var en av de få som bød deg på motstand. Ja da, han var god. Han var god, og han hadde spilt i ganske mange år. Han spilte lenger enn meg. Han begynte å spille på Hydra da han var 7-8 år. Jeg begynte da jeg var 9, omtrent. Så han var veldig habil. Han har begynt å spille igjen, hørte jeg det sånn. Ja, det er veldig gledelig da, fordi for å bare trekke opp konteksten der, så er... Da til Marianne døde, så lå Aksel stort sett bare i senga hele dagen på institusjonen. Men
nå, og det er ikke for å skryte av vår film eller hva vårt forhold til han har gjort, da, men Aksel er så mye bedre nå. Han har begynt å spille sjakk de siste 3 månedene. Han spiller sjakk med en som jobber på Skjelfoss der han er innlagt, som heter Roger, hver dag. Og, ok, ja, og i morgen så har han utfordret, vi skal ut til han i morgen, han har utfordret Fabienne i sjakk. Og Fabienne, er, det kan bli veldig jevn. Heia Aksel, sier jeg. Nei, jeg synes han var ganske god. Ja. Dette her begynner å trekke ut, jeg vet ikke, vi kunne snakke år og dag, vi må nesten ta en nummer to. Jeg lurer på, er det noen som har noen spørsmål av dere? Altså, nå har dere ekspertisen her både på ulike planeter, alt det på siden. Ja, kan du. Jeg synes det utrolig interessant å høre på dere. Min interesse innen dette her har egentlig vært Leonard Cohen, og har vært veldig mye mot roll flere ganger i året, og kjent denne Cohen figuren fra Montreal, fra miljøet der, som da folka der hadde liksom fjernt forhold til denne norske blondinen. Mm. Så jeg synes det er så interessant å høre. At hun var veldig perifer på en måte i den Lennart-fortellingen. Ja, i det miljøet som jeg sitter der. Mm. Så var hun relativt perifer. Hva heter det området i Montreal hvor han vokste opp? Westmont. Westmont, ja, jeg har vært der. Jeg har vært der, men helt sånn. Som er det engelskspråklige overklassemiljøet i Montreal. Mens han bodde på det plateau, som var liksom det... Vi pleide å kalle det for Grunnerløkka, så det var den typen miljø. Westmont var som... Nei, ikke Westmont, men der han egentlig bodde, altså der han hadde sin leilighet. Jeg fikk bare for noen år siden... Tenker du på den ved Portugal Park der? Ja. Ja. Er du også kjent i Montreal? Nei, men jeg har jo researchet. Jeg hadde en kjæreste fra Montreal i noen år, så jeg var der. Fortell om henne. Nei, henne er det ikke noe stort poeng i. Var det kusina til henne? Nei, men hun var kusina til Buffy St. Marie. Slutt å tulle at hun... Er det sant? Jo. Eller morra var kusina til Buffy St. Marie. Men i hvert fall, jeg var der oppe vinteren 1992, og da var jeg i Westmount, og da begynte vi å snakke om Cohen og sånne ting. Men den bydelen heter noe annet som han vokste opp i. Ja, kanskje bedre av det, men altså... Den... Som Lennart vokste opp i? Ja, som han vokste opp i, ja. Ja, men foreldre... Westmount kjenner jeg til, men det finnes et annet begrep der også. Det er mulig at jeg husker feil. Det kommer ikke til bøtt. Ja. Det jeg tenkte å spørre om, det er filmatiseringen, synes jeg. Du snakket om en relativt kort periode av Mesteren Tydra og det miljøet der, men den lange perioden, altså det som på en måte må ha vært en slags kjærlighetshistorie da, veldig fjernt da, som endte opp med denne så lang. Mm. Altså, berører dere den perioden? For jeg synes jo det er noe av mystikken i denne historien ligger, at det kanskje var det en lang livskjærlighetsforhold som på en måte... Ja da, vi dyrker jo egentlig denne historien veldig som en kjærlighetshistorie. Ja, vi gjør jo det. Ja. Vi pynter jo selvfølgelig sikkert litt på det, og så kanskje man tar litt vekk noen steder da, ikke sant? Altså det er jo sånn, det er fiksjon. Men vi starter jo fra... Fiksjon og fiksjon, hva skal disse figurene ikke ha? Hete? Vi heter jo det samme, men... Jeg må fortelle dem også. Ja, men vi begynner når Aksel og Marianne drar, og så slutter vi i sånn rundt 68-69. Ja, ok. Ja. Jeg tenkte på den lange, altså like før de dør, altså når det på en måte... Ja, og så har vi tilbakeblikk. Ja, vet du. Da var jo Connection der igjen, denne lange, merkelige historien. Bare fortell noe morsomt, fordi jeg var på dagen da Lennart fylte 75 år. I september, jeg husker ikke hvilken dag det er. Det husker du sikkert. Han hadde, det var rett etter at du hadde vært og holdt romanskrivekurset i Barcelona, hos meg på Kanserat. Mm-hmm. Så kom jo Marianne etterpå, så fikk vi første radbillett. Da fylte Lennart 75? Ja. På den tiden, ja. Og det var spesielt, han spilte i Palau oppe i Barcelona, så hadde han besvimt 3 dager før på scenen i Valencia. Og han var tilbake på scenen, og Marianne møtte han 20 minutter bak... Han hadde litt sånn restriksjoner på hvor mange han kunne møtes sånn. Men da, når han spiller da ekstra nummeret So Long Marianne, så sitter hun ved siden av meg.
Sitter hun bare liksom skjelver? Hvem sitter skjelver? Marianne. Marianne sitter skjelver. Og etterpå, når vi går ut av konserten, så sa hun, og det ganske beskrivende på Marianne, for hun ganske vulgær, men ganske sånn røsle av seg. Hun sa, jeg ble varm langt nede i kusehåret, sa hun. Det ganske morsomt. Og det trodde ikke jeg tullet meg. Ja. Men den vulgariteten der, den der. Og da skulle hun liksom møte ham etterpå da, og da stod de liksom og snakket hverandre. Og snakket som to sånne high school sweethearts liksom, ut på en parkeringsplass der oppe på Palau i San Jordi i Barcelona. Jeg husker bare det inntrykket har aldri forlatt meg. Jeg møtte Leonard Ekang. Det var... Kalvøya? Hva? Kalvøya. Ja, det var i forbindelse med en eller annen Oslo-konsert. Han var i Oslo for å spille, men i hvert fall så hadde han... Så jeg var jo da redaktør, eller som det sto i kolofonen, uansvarlig redaktør for musikkavisa Beat. Og vi hadde jo heia fram Cohen noe voldsomt, ikke sant? Og han hadde jo da solgt 100.000 eksemplarer i Norge av albumet I'm Your Man. Som jo er en fantastisk plate. Som kom i 88? 80, ja, 87-88 en eller annen gang. I hvert fall så skulle vi, musikkavisa Beat skulle presentere en kake, han skulle få bløtkake, som da... gave fra Beat? Som gave fra Beat, ja. Altså, okay. Heia, Leonard, vi er dine fans og sånne ting. Så jeg designet den bløtkaka. Jeg har designet mange bløtkaker i mitt liv, men denne var ganske spesiell. Fordi at du har dette omslaget til I'm Your Man, ikke sant? Med solbrillene som man har på seg og sånt. Så øverst på kaka så er disse solbrillene, og så i midten så er det en halv banan som jeg plantet der, som en slags jødenese. Du spiller kaka med en banan? En halv banan. Jeg skar bare av en banan min og plantet den i midten som en slags jødenese-karikatur. Det var ufølsomt. Og men jeg var i hvert fall med og presenterte denne bløtkaka for Leonard da. Og ja, han synes det var stas. Vi tok hverandre i hånda, og det var egentlig vårt møte da, kan du si. Bananese. Ja, det vet han, står der på omslaget med solbrillene på seg. Og den bananen i hånda, så det var liksom hentet igjen. Det er på tiden hvor han er sammen med hun Rebecca de Mornay, er det ikke det? Interessant, fordi at jeg har funnet ut at Lille Aksel gikk på Somerville sammen med Rebecca de Mornay. Det skriver du i boka, det er helt spesielt. Som ble kjæresten til Cohen på 1980-tallet. Det er helt spesielt. Da snakker vi 1968, ikke? Ja, noe sånt nå. Mm. Ja. Det er så mye vi kan snakke om i dybde på her. Jeg bare anbefaler alle seerne her på videopodcasten å lese boka til Torgrim. Det er den beste biografien jeg har lest. Beste norske biografien jeg har lest noen gang, uten sammenligning. Jeg satt sammen med Fabien tidligere i Torgata, da gikk Ivo forbi, Ivo de Figueiredo. Ivo, ja. Og da sa jeg Ivo, ja. Og da sa jeg til Fabien, han har skrevet biografi om Ibsen. Da har du Torgrim og Ivo er de beste biografene i Norge. Ivo jobber med Munch nå. Ja, det kan jeg tenke meg. Den kommer neste høst, og det tror jeg blir et formidabelt arbeid. Han er i hvert fall... Han har i hvert fall slitt med det i 8 år, eller hva det nå er. Altså. Jeg ser når han går i gata at han har blikket er vendt innad i hans indre verden. Ja. Ingeborg, lykke til med dramaserien. Takk. Få budsjettet på plass. Det er bare 90 millioner igjen. Ja, det er nok. Jeg kan bidra med 10-20 tusen. Sist jeg snakket med Aibo, så spiste han og jeg middag med Odd Nødrum. Da hadde jeg vært hele dagen på nye Munch-museet, sammen med Odd. Ja, nye? Det nye Munch-museet. Ja, for du skrev ikke du noe om det nå helt nylig? Nei, denne artikkelen kommer, jeg holder på med den. Ah, ja. Og blant annet så stiller Odd det spørsmålet om,
er det ikke i Munchs senere periode ganske mye sånn der homoerotikk, altså senere periode at alle disse her nakne badende mennene som han maler igjen og igjen. Og så fant jeg ut at jeg måtte hente Aivo da for å få liksom finnes det liksom dokumentasjon på at vi er tross alt i 2022, skeivt kulturår, finnes det dokumentasjon på at Munch faktisk var skeiv, ikke sant? Mm. Så det prater vi om nå, det intervjuet som kommer på trykk og mikser. Hvor da, i DN-en? Kunst. I kunst, ja. I kunst. Mm. Ja, det, jeg husker jeg var der nede nylig selv og så dette flotte portrettet han malte av en afrikansk mann som er fra tidlig 30, tror jeg. 1916 er det bildet. Så tidlig er det, ja. Ja. Og der står det titel til behandling, eller ja. Under behandling. Det er vel et portrett av en som er bildet. N-ordet, som mine barn kaller det. Ja, ja. Ja, og det var jo en kontrovers i fjor, liksom, om hva disse bildene skulle hete. Og dette er jo veldig vanskelig fordi at bildene har skiftet navn mange ganger. Man vet ikke hva Munch opprinnelig kalte bildet, men om det så het neger i grønn jakke, så var året altså 1916. Ja. Det var et helt... Det var et helt kurant begrep den gangen. Det er jo ikke så voldsomt kontroversielt at man har lyst til å endre det nå. Nei, det er bare stille liksom flere spørsmål om hvordan man Aksel ser på. Er jo ganske fælt å bruke N-ordet han også. Ja, han er det. Han er det. Men de fleste brukte jo det da. De fleste det brukte det da. Jeg brukte det siste gang i en roman i 1995. Det fikk jeg jævlig mye kjeft for. Ja. Da snakker vi om, ikke Hjell. Hilal. Hilal, ja. Riktig. Da var du tydelig ute med å beskrive multikulturelle forhold i en form av kjærlighetshistorie. Ja, åpenbart var det helt feil da, siden jeg brukte feil ord. Torgrim bor jo på Romsø da. Så... Jeg tror nesten vi må runde av, faktisk, ja. Før folk dør av tørst. Og før podcast-publikummet blir helt får lyst på LSD. Ja, det kan jeg anbefale. Det er bare å bli igjen og snakke. Andrea selv... Som en avveksling fra hverdagslivet. Ja. Tusen takk til Torgen Ingeborg. Takk for hyggelig prat. Det er så utrolig mye mer å dykke ned igjen, men det er... Ja. Tusen takk for at dere kom og ville høre på. Takk for at dere ville høre på.